Hei da, jeg Richard fra Sennheiser Nordic I Norge, som også har Neumann, og vi her på Frankfurt I dag. Og vi har litt nytt og spennende fra Neumann sin side. Vi har det nyeste tilskuddet I familien, som heter TLM-102, som en helt ny kapsel, en stormembrankapsel, I et nytt hus, produsert I Europa. Så det den rimeligste stormembranen som produsert I Europa. Den står her sammen med en hel annen familie av Neumann-mikrofoner, og det ikke uten grunn, fordi den har absolutt en plass I familien. Den låter fantastisk Neumann, og den låter veldig, veldig fint, på alt fra vokal til gitar til trommer. Den tåler veldig høyt lydtrykk, så det vil si at du kan også putte den foran gitarforsterkerne. Den kommer også med et nytt oppheng nå fra Neumann, som har blitt rimeligere pris. Og prisen på selve mikrofonen, under 6000 kroner veiledende inkomst.